Det norske institutt her i Roma har i mer enn 60 år vært et bindeledd mellom Norge og den antikke kulturarven. Vi har møtt direktør Kristin Ovitsland og veteranen Rasmus Brandt. Professor emeritus Rasmus Brandt er en legende i forskningsmiljøet her i Roma. Han var direktør ved det norske institutt i en årrekke og kjenner dets historie. Grunntanken var jo nettopp det at det skulle være bli et senter for internasjonal forskning, der nordmenn skulle kunne komme til Italia og bygge ut et nettverk og kontakter med det internasjonale forskningsmiljøet som fantes nettopp her. I dag så teller det vel omtrent noe over 30 institusjoner, italienske og utenlandske, som er spesialisert i studier innenfor arkeologi, kunsthistorie og historie. I dette unike fagmiljøet har det oppstått en rekke prosjekter der norske forskere og studenter har deltatt. En enorm verdi for Norge som kunnskaps- og kulturnasjon, sier Rasmus Brandt. Ja, det har skapt en, han har sagt, hærskare med arkeologer og kunsthistorikere som delvis gjennom undervisning og delvis gjennom prosjekter som de har deltatt i her nede, har gitt dem en internasjonal tyngde og bakgrunn som de kan ta med seg inn i den norske forskning og forskningsmiljøene. Det norske institutt i Roma holder til i denne bygningen på Gianicolo-høyden. En byste av grunnleggeren, arkeologiprofessor Hans Petter Lorang, pryder et av rommene. Instituttet ble etablert i 1959, og dagens direktør er professor i kunsthistorie Kristin Ovitsland. Vi driver med forskning, undervisning og formidling av Romas historie og kulturtradisjon, for å si det litt enkelt. Vi er en del av Universitetet i Oslo. Vi er liksom UiOs Roma campus, kan man si. Så vi har studenter som kommer fra Norge og følger kurs her. Vi har forskere som arbeider med Romas veldig rikholdige historie. Arkeologi, kunsthistorie, humaniora i vid forstand. En gruppe norske studenter er kommet til Roma for å delta i det populære italiensk kurset her ved det norske institutt. Hvorfor studere i Roma? Det er jo en mye bedre måte å lære på. Altså, det er en ganske fin ferie, men det er også liksom få lært språket, opplevd kulturen. Vi er her jo lenge nok til liksom, på en måte bo her, da. Så det blir noe helt annet enn å bare dukke opp i et seminar i Oslo og så gå tilbake til å snakke norsk resten av uken. Så det er rett og slett mer effektivt? Mye mer effektivt. Hva er nyttig forskning? Direktøren ved det norske institutt mener at mange i dag definerer dette alt for snevert. Da glemmer man ofte at fortiden og ordentlig grundige studier av historien faktisk er en uutnyttet ressurs når det gjelder kunnskap om hvordan menneskelige samfunn takler utfordringer, og det er kunnskap som faktisk også kan gi utrolig viktig innsikt i dag. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.